Hallo folkens, navnet Tommyboy, og velkommen tilbake til Firewatch. La oss fortsette. Jeg tror jeg vi har det vi trenger her. Sånn kan vi komme oss ut. Komme oss tilbake til Two Forks. Og vi får tatt bilder og tatt bevis og alt sånt på at han kødda med oss her. Det er masse helikopter her også da. Ok, la oss komme oss ned. Let's get the fuck down! Overrasker meg ikke hvis han møter på, at jeg møter på han på veien, ass. På veien bort. Hva er det her for liksom, da? Ja. Tror vi bare må komme oss tilbake. Hva er det for klatre da? Unnskyld meg. Der. Det har blitt ganske intenst det spillet her altså. Story i hvert fall. Jeg liker at du kan svare med forskjellige valg og sånn da. That is very cool. Duden sa jo ikke gå opp dit, så tror ikke han er så veldig fornøyd med at vi stakk opp dit. Han er ned. Men det blåser jeg. I know I should be relieved. Relieved that there's no evidence of us starting that fire. Relieved that we're not crazy. That there wasn't some conspiracy. But I'm not. He was a sweet kid. With a shitty father who hid out here like a coward after dumping him in a hole. Lila, I think it was an accident. I don't think Ned meant to kill him. We don't know what happened for sure. Ned wanted his son to be able to climb and do the sorts of things he did himself, but Brian couldn't. And how'd that turn out, Henry? I'm sorry. God, it would have been so easy to tell the truth and have him sent home. I can't stop thinking about it. You didn't tell the truth when they asked you. You didn't send him home. No. You just gotta live with it, Delilah. It won't be that hard. If you say so. D? Oh, fuck. Is that a helicopter? What the fuck? Yeah, hold on. There. Hey. No, there's one more. Yes, here, yeah. Yeah, he's coming. Okay, one second. Kan jeg hoppe, eller? Hva faen? Hey, they're here, but they're making rounds. They'll come back. I think I'm gonna go with them. Okay, I'm not that far. Henry, they're here. They're waiting right now. Please. Henry, I don't want to meet you and just sit here in a dead boy's shadow. Okay, I don't want to do that. I know that sounds harsh. Okay, I'll wait. I'm not far. Okay. Vent da. North to Dorfair. Hvor faen er det ene? Okay, så det er der borte. Vent litt nå, what the fuck? Nei, jeg er jævlig langt borte, jeg. Jeg har gått helt feil vei, jeg. Hva faen er det jeg har surret med? Jeg har gått helt feil vei, jeg. Holy shit, jeg er jævlig langt unna. Det skal jeg faen bare love deg. Holy shit. Ah, jeg har surret så jævlig. What the fuck?
For det leder til den, ja. Ja, nei, jeg er jævlig langt unna. Det kan jeg si med en gang. Jeg visste jo ikke hvor jeg skulle gå. Jeg trodde først at jeg stakk og fiksa det, de bevisene jeg skulle ha på han, og så trodde jeg skulle tilbake til stasjonen min. Men det skulle jeg jo ikke. Faen, er det mulig? Wow. Jeg er sykt langt unna, ass. Visste du ikke at det var helt på toppen av kartet? Ja, ja. Da tror ikke jeg kommer til å rekke å bli med henne, i hvert fall. Dessverre. Retten og sletten. Med mindre de ikke prater i radioen før og litt arbeid til, da. Nå skal jeg stikke gjennom hula. Hva er det mulig? Det vil jeg bare beklage, folkens, at jeg har gått helt feil vei. Det beklager jeg virkelig. Jeg var så opptatt på å få bevisene på han Ned. At jeg tenkte ikke over det, rett og slett. Og så trodde jeg skulle tilbake til tårnet mitt, liksom. Så ikke hvorfor jeg trodde det. Ja, ja. Jeg tror i hvert fall jeg går riktig vei nå, da. Ja, for jeg kan gå den veien, eller jeg kunne gått på venstre siden. Ja, men jeg velger å gå på høyre siden her, da. Let's go. Da følger vi bare stien. Det var litt flaut det, ja. Faen, altså. Ser ikke ut som de har tenkt å prate til meg før jeg begynner å nærme meg, da. Så hadde de ikke overrasket meg at jeg ikke kunne vært med der uansett. At meg, når jeg begynner å nærme meg, så bare, ja, sorry, vi stikker igjen, ja, det er bra. Vi har vel masse helikopterer som kjører forbi nå. Er det riktig vei i det hele tatt, what the fuck? Ja, det er en vei der, ja. Ok, for da er det den veien der, ja. Nei, what? Han har gått feil vei, vet du. Helvete. Men det er vel ikke noe overraskelse til det? Det er ikke akkurat det. Det er vel ikke noe overraskelse til det? Faen, altså. Son of a bitch. Det er borte fra her. Ba-da-bam-bam-bam. Så opp her. Men leder ikke det bare opp opp der, da? Jeg skal følge stien her, tydeligvis. Men jeg kommer jo ikke over der. Nei, men stemmer det en vei her, ja. Stemmer det, glemte jeg. Nå nærmer jeg meg, da. Nå får jeg sikkert en... Nå snakker du vel snart med hun... Delala. Ja, skal vi se. Nei, sorry, jeg stikker det. Hører jeg enda et helikopter. Ikke bra, jeg er snart der nå. I'm almost there. Og jeg tror jeg kommer til å møte på Ned. Hadde ikke overrasket meg, i hvert fall. Nei, du skal ikke overleve etter alt dette her! Du skal dø!
Så her, vet du. Det er den vi skal på, er det ikke det? Jo. Ok. Kommer den der til å gi etter nå, eller? Ah, det høres ikke bra ut, ass. Kønner du, eller skal jeg dabbe fra? Er det sånn det spillet skal ende, liksom? At jeg dabber herfra? Nei, ikke fade ut, hvorfor? Ah, hva som kommer til å skje nå, da? Det er ikke slutten der. Det kan ikke være. I hvert fall en siste bra avslutningsscene. Så her, vet du. Skal jeg få lov til å møte på Delilah? Her er vi ute da, Snenners. Har du en baseball oppi her, Oloy? Nei. Skuffens. Og vent litt, hva er det for noe? Det var tydeligvis ikke noe. Ok, ja. Delilah? Det er en nightmare out there. Hello? Er du ikke her nå, eller? Delilah! Du er ikke her, vet du. Fuck. Ok. Har du stikket, eller? The fuck? Hva faen er det som skjer da? Det var her vi skulle være. Han har ikke kart engang nå. Vent her, var det et fly? Jeg kan ikke si helt skit da. Der er ikke det et fly da. Det er et fly som står i... Det var et fly som var... Stod stille i lufta. Så ikke ut som det bevegde seg. Hva faen er det som skjer da? Skal jeg rasere stedet ditt her, eller skal jeg bare putte alt på bakken? Neida. Spiser jeg maten din? Tequila! Hun har tegnet meg da. Henry, what we know, white shorts. Ok. Wow. Peanøttsmør. Hello, is anybody there? Hi. Yeah, it's me. You're not here. I'm not mad. I'm just... disappointed. You're not mad, you're just disappointed? I'm not your dad after you got busted smoking pot. I just couldn't be out there for another minute. You could have just said that. You really wanted me to stay. I did. And now I'm... disappointed. Yeah. I know. Hey, it shouldn't take long for the helicopter to reach you. Okay. There's a debrief in a situation like this. Lots of questions. Shit. So, taking stock, we found out an old lookout killed his only son and decided to become a lonely hermit. Yes. And we prevented one fire? Basically started another. Okay, so that's a wash. Oh, I'll have to figure out what I'm doing every summer from now on that isn't this. You're not coming back? No, and you'll have to, I don't know. Yeah, me neither. I don't know what's next. Tell you what, why don't you choose for me, and I'll choose for you. All right, sure. Maybe... Made a good shrink. Well, you'd make a great shrink. Are you kidding me? You spent 10 weeks with me, and God knows how much therapy it's gonna take to undo this experience. Well, you're a good
conversationalist, I guess. Thanks. I try. I mean, you definitely still have some stuff to learn at shrink school, like a lot of stuff. Noted. So, what about me then? I think you should go to Julia, and then you can figure it out. Maybe put that typewriter to good use. Give me a sexy accent or something if you write about this. I am. Yeah. You gotta go see her. Yeah, sure. Selvfølgelig skal jeg det. Look, you came out to put your memories behind you, and they're still right there in front of you. You're right. I mean, I think you're right. Good. When I get back, maybe I could, We shouldn't focus on this summer. Next year we'll roll around, and then the year after that, and then it's just a... I don't know. My Aunt Judy called it a pause in the hallway of time. Did your Aunt Judy smoke a lot of pot? Yeah? Well, you should try to take her advice, too. Yeah, we'll see. There's the helicopter. They'll land back where you hiked up. Good luck, Henry. You too. Good luck. No. Henry, you keep it for yourself, okay? Bye, Hank. Call to my Hank again, though. Shit, det ser ut som det faktisk er slutten, hvis rulleteksten kommer her nå etter hvert. Holy crap. Der kom den der, vet du. Det kan hende at den sangen der er copyrightet, så da vil jeg gjerne hoppe over den. Please, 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 please. Escape, ja, stopp. Jeg har ikke lyst til å få noe copyright bullshit her nå. Men det ser ut som det faktisk er slutten, folkens, på Firewatch. Et veldig bra spill, jeg likte veldig godt å spille gjennom det. Grafikken er fantastisk, det er ikke det som er det viktigste som jeg synes på et spill, men grafikken var så nydelig, jeg likte bare å kikke meg rundt flere ganger, bare for å se hvordan det så ut. Det så helt fantastisk ut. Og storyen, jeg hadde følt seg at storyen kom til å være veldig heavy, og det var den altså, det er helt sikkert, og det er veldig bra story. Ja. Jeg håper dere likte serien like mye som jeg likte å spille spillet. Ja, fy fader for et spill. Det er helt sikkert. Gjerne legge en likes på alle disse videoene som jeg har lagt opp av Firewatch. Det setter jeg veldig pris på i hvert fall. Og legge en kommentar hva dere synes om den serien der, om dere likte å følge med. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg, folkens, så kan dere abonnere. Så prates vi kanskje da i neste video. Ha det bra, folkens.